jeg tar alle som oppmerksomhet. Kjære Line og Erik, gratulerer så utrolig mye med dagen. Tusen takk. Siden du min beste venn Erik, og jeg forlover, så vil jeg selvfølgelig gjerne si min mor I denne anledning. Jeg vil prøve å beskrive deg først litt grann, med et par enkle ord. Erik, du en utrolig lojal, ærlig og godhjertet venn. Og så vil jeg gjerne litt tilbake til egentlig når vi møttes første gang. Vi har kjent hverandre ganske lenge. Vi har kjent hverandre I 22 år. Ja, første klasse. Bergsmark og Sole. Der var vi en gjeng barn som ikke kjente hverandre fra før. Veldig mange av oss, I hvert fall. Og det var et eller annet som klikket mellom oss, en positiv greie. Vi skjønte at vi var på en måte på samme bølgelengde. Det merket ut lærerne også. Vi var høylytte, høyt energinivå. Vi var også litt på mange måter en litt ekstra utfordring for lærerne. Det finnes veldig mange historier hvor vi har vært hovedrollene. Så jeg har prøvd å plukke fra noen da. Noen mine, noen litt passere. Hvor skal jeg begynne? Jeg tenker kanskje å begynne med alle de gangene hvor vi, det jo bagateller, bryter oss inn I gymsalen. Ta fram alle apparatene. Nødvendigvis bruke alle, men ta frem alt som gjør det mest mulig kønn. Og selvfølgelig når lærerne oppdaget oss, da ble vi kjøre som fullunger. Da skjønte vi at vi hadde gjort noe. Først da. Jeg husker spesielt en gang, altså vi var jo ofte veldig mye på lag, men vi hadde også en del episoder hvor vi terget hverandre veldig mye. Vi røkte toppen på hverandre stadigvæk på barneskolen. Jeg husker spesielt en episode hvor jeg hadde terget Eirik så mye. Jeg visste på en måte akkurat hvilke knapper jeg skulle trykke på, den karen der. At han på et tidspunkt sto på pulten og hoppet opp på den lille pulten. Sto og hoppet. Så han skal ut! Han skal ut! Og jeg kunne ikke more meg mer. Jeg hadde stemme seg alt mulig. Altså, det jo en stor idé, men så har vi også en stor som jeg husker også spesielt godt, og det vet du også husker. Det vi gikk I første klasse, så var det en tredjeklassing som hadde harselert med oss ganske mye over en måneds tid, kanskje. Og jeg og Erik skjønte at vi måtte gjøre grep. Her det noe som må gjøres. Ali het han, og var fra en flyktning fra Irak. Forferdelig oppførsel på antallet. Vi tenkte vi skulle gjøre en lekse. Han hadde dynket oss I snøen, falt oss, dårlig ting. Ganske lenge. Så vi la inn, vi kan ikke en slagplan, jeg og deg. Hvor vi fant ut at jeg skulle oppholde Ali. Jeg skulle stå og prate med ham, og så gjorde jeg kleksene, litt her og sånn. Og så, dette var midt på vinteren, så du skulle ta et rumpakebrett. En klassisk rumpakebrett. Og bare måke inn I panna hans. Og den planen, den gikk til punktet. Men det vi ikke greide å skjønne konsekvensen av, var på en måte vår sinnsstemning. Det det, for Ali, han var som oss to sammen. I et menneske. Han var sterk. Han var uberegnelig. Så vi endte opp med å faktisk sitte, jeg husker det veldig godt, sitte på toppen av disse... Altså, garderobene jo fordelt, ikke sant? Så vi satt på toppen av på en måte en hattehylla der. Så satt liksom som det. Foreldrene våre kom og hentet oss. Vi fikk oss en lærepenge, vi tok oss kanskje litt vann over hodet, men en god historie ble det.
Vi var veldig sammensveiset, men ikke nødvendigvis alltid, fordi det var ofte det var bursdager hvor det var slik at Eirik og Fredrik inviterte samme bursdag, det går ikke. Så, fordi foreldrene visste at her ville det bli klammerier, stå her, slåsskamper, blod, gør, nei, det orker ikke det. Men innenfor, altså vi hadde jo noen sunne interesser også, noe vi drev med, altså du jo veldig glad I sport, du hadde en veldig spek mor, habil alpinkjører, vil jeg si du var. Langrenn gikk du på, sammen med meg, fotball også. Langrenn og alpint var du ganske god på, fotball. Jeg husker Erik, et veldig, veldig sterkt minne av Erik. Det var at han satt sånn som det her. Vi spilte siver, grusbanen. Så sånn som det her, midt I kampen. Det vulkaner. Midt på fotballen. Og da det noe som ikke stemmer. Men Eirik, han en drømmer, altså han en eventyrer. Jeg tenkte kanskje at jeg tenker retrospekt at han kanskje bare drømte seg bort I en slags Indiana Jones. Det helt legitimt. Det gjenspeiler litt en episode med meg der og Ulf nede I Lysakerelven. Hvor det var midt på vinteren. Jeg tror vi var kanskje 9 år gamle. Hvor det var ganske kaldt. Vi gikk der på en liten vandring da. Så vi kunne finne på nå. På våren. Lysakerelven på midt på vinteren. Var ikke på våren? Det var I hvert fall is. Og Eirik fikk øye på et stort isflak som sto ut over, over elven I sin drakt. Og Eirik tenkte I sin sitt hode at vet du, det må vi få ned, ikke sant? Så Eirik går da ut, står ut på toppen av dette isflaket og står og hopper, ikke på pult, men nå på dette isflaket. Og da resulterer det I at Eirik deiser rett I elva. Den ganske stri, ganske kald. Ja, det liksom smelt. Mister kjærhøksen sin. Da vi hjem til mor. Birgulandbakken og forteller hva som skjedd. Og, men hun hadde forståelse for det. Hun brydde seg ikke så mye om denne skjærhøksen som gikk... Nei, ikke nok. Men hun var veldig forståelsesfull. Altså, hjemmet deres har alltid vært veldig gjestfritt for meg. Jeg har veldig mange gode stunder I deres hjem fra barndommen. Noe av de beste minnene jeg har egentlig når vi lekte med sånne små lekefjerd. Svær. Oppe på berget der. Det gjorde stort inntrykk på meg av den grunn. Det var spennende. Litt farlig. Mens mor sto noen ganger og tittet til at vi ikke datt eller skadet oss selv. Alle disse øktene med TV-spill på sengkanten. Og også naturligvis bedre mat enn hjemme. Ja. Husk kvaliteten, den var upåklagelig. Men jeg kan ikke utelukke alle turene vi har hatt sammen heller. Jeg mener Kvitfjell. Det husker jeg ikke hvilket år det var, men jeg husker at jeg dreit meg skikkelig denne gangen. Og Eirik ble veldig, veldig flau over meg. Fordi Eirik var med et alpinløp. Den helgen der, og alt gikk jo fint og greit, og jeg kjørte for meg selv litt bra. Forvilte meg inn på en løpe, og den løpen viste seg selvfølgelig å være den løpen hvor du ikke skulle kjøre I. Kjørte gjennom denne laseren da, som registrerer tid. Han kjørte inn på et par sekunder, det var noe som ikke stemte. Og det var mange som visste at jeg var venner til Erik, og han ga meg litt om Han ga meg noen sanksjoner til den hendelsen der. Frankrike med Jean-Louis og Hilde. Veldig mange gode opplevelser vi hadde der. De to ukene vi var der I 2003. Ja, 2003.
Og ganske nylig Jotunheimen, hvor vi dro sammen. Jeg var på forretningsreise I Kristiansand, lå på hotellrommet og fikk et slags kall om at jeg måtte tilbake til Jotunheimen. Jeg har vært der fra jeg var 8 til 18 år med familien, og tenkte at jeg må tilbake ut. Dropp familien, de på ute på Blefjell. Jeg drar tilbake. Det var ingen andre som jeg tenkte på enn å ta med meg på denne turen. Mye fordi jeg vet at du har gått veldig mye I fjellet som barn, med din mor spesielt. Erik var på Galdhøpiggen første gang, han 6 år gammel. Fjellmann, det har du I blodet. Og utover det, så vil jeg si, for å holde det litt avgrenset, at du min beste venn. Jeg ekstremt stolt av deg. Med tanke på de utfordringene som du har hatt her I livet, så synes jeg at du har taklet det som et helt. Det en ting som sikkert, så det at Eirik en av de mest ekte personene du noen gang kom til å møte. Du som en bror for meg. Og det vil du alltid være. Og med det, så har jeg lyst til å utbringe en applaus I første omgang for Eirik og Line, som